Og her ble det en klem på vei ut mellom Trettebergstuen og Sylvi Listhaug, som er leder i Fremskrittspartiet. Men dette blir en sak for Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité, som du leder, Peter Frølich. Du er også her i dag, du representerer Høyre. Men la meg spørre Listhaug først, da. Det er du som har vært sterkest i klypa i dag. Du snakker om en ukultur. Ja, nå er det jo to saker på ganske kort tid som er kommet opp, der personer i regjeringen da helt åpenbart ikke skjønt habilitetsreglene, der man er gitt av gode til venner og nære bekjente. Og derfor så stiller jeg jo spørsmålstegn ved hvilken opplæring som er verdt i regjeringen knyttet til dette her. Selv om det egentlig er helt grunnleggende. Alle som kommer ned i et kommunestyre, inn i et utvalg, i alle den type roller i politikken, der er jo det med habilitetsregler helt grunnleggende. Og da er det fristende å spørre, har dere aldri brutt habilitetsreglene i Fremskrittspartiet i de årene dere satt i regjering? Jeg kommer ikke på noen spesielle tilfeller. Man vet jo aldri, alle kan gjøre feil, men i disse sakene her, så er det jo sånn at i den siste saken så visste hun jo egentlig at hun var inhabil, men utnevnte det likevel. I den andre saken så fikk man jo advarsler før man utnevnte personen til styremedlem, og man sa vel også når man kom inn i regjering da etter et halvt år før man erklærte seg inhabil, at man hadde nære forbindelser til denne personen. Så jeg vil jo si at det er spesielle saker, og det som alle stiller spørsmål seg ved nå, er jo om det er flere saker. Og hvorvidt statsministeren, som er den øverste ansvarlige for regjeringen, nå vil ta initiativ til å gå gjennom alle departement, om det finnes flere sånne saker. For i overordnet sett så handler det om tillit til politikere, og det har vært mange uheldige saker de siste årene. Ingen parti nevnt, ingen glemt, og vi har alle hatt vårt. Men det bidrar til å svekke tilliten til politikere, og det var i grunn av det siste vi trengte nå, denne type saker. Peter Frølich, altså leder i kontrollkomiteen, hva er det dere vil ha svar på nå? Utgangspunktet er at komiteen vår undersøker Brenna-saken. Det var det det startet med denne uken. Og så har det balet på seg, og i dag har jo flere partier i kontrollkomiteen sagt at nå er det helt naturlig med den siste utviklingen at vi utvider undersøkelsen til å spørre statsministeren, som jo har det overordnede ansvaret for at statsrådene skal følge habilitetsreglene, og spørre statsministeren om hvordan rutinene har vært, hvordan dette kunne skje, og eventuelt, som Sylvi sier, om det har vært andre, eller er andre saker som bør frem i lyset. Og når du sier Brenna-saken, så er det altså Tonje Brenna, kunnskapsminister og nestleder i Arbeiderpartiet vi snakker om, som tidligere denne uka innrømmer alvorlig brudd på habilitetsreglene, men hun blir sittende. Og da lurer jeg på med deg, litt av det som Listhaug var inne på her, synes du denne saken med Trettebergstuen er mer alvorlig enn saken med Tonje Brenna? Jeg skjønner det spørsmålet veldig godt, men da må jeg være litt sånn firkantet i svaret, for det at kontrollkomiteen sitter bare og behandler én sak, og det er Brenna-saken. Vi har enda ikke tatt stilling til om den er så alvorlig at det skal få politiske konsekvenser fra Stortinget. Så det er statsministeren som må svare på hvorfor Brenna blir sittende mens Trettebergstuen må gå. Det er de som har gjort vurderingen av hva som er alvorlig og ikke så alvorlig. Vi har enda ikke konkludert i det spørsmålet. La meg da spørre stortingsrepresentant Peter Frølich, som tilfeldigvis er med i kontrollkomiteen i Stortinget. Hva syns du om Anette Trettebergstuens habilitetsrot, som hun har innrømmet i dag? Jeg syns at det er et klokkeklart brudd på habilitetsreglene. Og det har vært tydelig på hele veien. Og det har hun selv også vært tydelig på. Og statsministeren i særdeleshet, og derfor måtte hun gå. Det er ikke bare et brudd på habilitetsreglene, men hun har heller ikke forstått habilitetsreglene. Så det er jo et ekstra alvorlig element oppi det hele. Og det så ut for oss som om dette kunne være en lite lojal tilnærming til habilitetsspørsmålet. Hun har visst at hun har vært inhabil, men likevel forsøkt å få det til sånn at hennes venner får de posisjonene. Du tenker på dette som jeg spurte om med statssekretæren, at han ja, og så får tiden vise hvilken versjon det er som vi skal legge til grunn, men det er uansett veldig alvorlig det. Så jeg vil si at den saken den må tas på det absolutt alvor, altså.
Tidligere denne uka så ba du Tonje Brenna om å vurdere sin stilling, Sylvi Listhaug. Endre den situasjonen seg i forhold til det som har kommet fram i dag? Nei, men jeg synes ikke statsministeren svarte spesielt godt på hva som egentlig er forskjellen på disse to sakene. Fordi at begge sakene handler jo om at man er utnevnt venner til posisjoner som de ikke burde gjort. Og også i Brenna-saken så er det jo helt åpenbart at hun også var advart før hun kom med navnet da til denne vennen og utnemte vedkommende. Og at det gikk flere måneder etter den advarselen om at hun burde sjekke sin habilitet, til hun faktisk da erklærte seg inhabil. Nå er ikke Tonje Brenna her, og hun er faktisk ikke invitert heller, for vi kommer ikke på å invitere henne, men det må vel sies der at hennes eget departement mente at hun ikke var inhabil i forhold til denne advokatvennen. Men vi skal ikke snakke noe mer om det. Jeg bare lurer litt på... Er dere sikre på i Høyre at dere aldri har brutt habilitetsreglene? Man får jo litt sånn inntrykk av at politikere sliter med dette generelt sett, eller er det et Arbeiderparti-problem vi snakker om nå? Man kan aldri være 100% sikker på at eget parti er fri for all synd tilbake i tid. Det vi vet er at Solberg tok dette på ekstra alvor. Du satt i hennes regjering, du har sett hvordan hun jobbet med dette systematisk, og hvordan dette ble håndtert. Så jeg kommer ikke på stående fot på noen store habilitetsskandaler av dette omfanget. Så er det selvfølgelig sånn at det kan være at ting ikke kom frem i lyset, men basert på de opplysningene vi har om grundige innarbeidede rutiner, så tror jeg det var en grunn til at det ikke skjedde på hennes vakt. Så vet ikke jeg hvordan, vi skal nå spørre Støre om hvordan rutinen har vært her, og om det har vært godt nok god nok opplæring og sånn, men det er litt påfallende at vi har fått to såpass alvorlige habilitetsbrudd på så kort tid i løpet av en uke, og jeg håper egentlig på at ikke det kommer mer nå, for det for hver sånn sak så svekkes jo tilliten til styringssystemet. Men la oss spørre deg før, helt til slutt, hva skjer egentlig? For det er jo lenge til Stortingets kontroll- og konstitusjonskomitee samles igjen, rent formelt i hvert fall. Det er ikke så veldig lenge til. Det skjer over helgen. Stortingspolitikere har ikke denne mytologiske ferien nødvendigvis, så vi jobber på. Vi skal møtes i neste uke og forberede spørsmål til regjeringen, og vi kommer til å jobbe med denne saken også gjennom sommermåneden. Hvis jeg bare kan få si, måten man jobbet på da vi satt i regjering, var jo at alle store og små utnevnelser, det ble behandlet i regjeringslunsjen. Og det betydde at alle statsråder da, som var til stede der, hadde muligheten til å komme med innspill, eller for så vidt også reagere hvis det var noe som burde reageres på. Og det der jeg tenker at hvis man hadde hatt samme systemet her, så ville jo anta at noen ville reagert når de hørte navnet til nære venner da blir lest opp. Hvis ikke, så er det jo flere kanskje som burde reagert hvis de bruker samme framgangsmåte her. Jeg tror Jonas Gahr Støre sa omtrent det samme som du sier nå, at man hadde ukentlige samlinger, men dette skal vi få høre mye mer om nå når Jan Christian Vestre står klar til å svare på spørsmål her i Dagsnytt 18. Tusen takk, Sylvi Listhaug og Peter Frølich.